Det er speeden. Det er speeden. Nok så rask. Kult. Så liksom sy litt frem, og så sy litt tilbake, og så sy hele veien, toppen, og så rygg litt, og så frem. Ja. Og da, hvor skreier du det? Er det konkurransen da? Er det det? Det går til å gå så sykt alt. Klar, ferdig, gå! Vi kaller det akkurat. Ja, ja det var 32 sekunder. Er det klar? Det var lov å legge den klar sånn. Det var fint. Så med at Lars ikke kom til å gjøre det her synssykt bra. Skjønner nå. Ja, klar, ferdig, gå! Men må holde den inne. Hæ? Må holde den inne? Ja, og så spiller det. Hva faen har du gjort? Du har ikke sydd her. Jeg har ikke sydd. Du har ikke sydd, Lars. Jeg har ikke sydd. Du har ikke sydd her. Ok. Nå. Nå. What the fuck? Jeg tar seg gang ut. Oi, oi, oi. Takk til tid. Ha noe fusk. Jeg har faktisk ikke på meg lommeboka. Det var ikke veldig tydelig brett her. Nei, det må jo brette på nå. Brett på. Det er du som syr som gjør jobben. Syrske, faktisk. Syrske. Her er det noe tulltråd. Det ble ikke veldig rett. Ok. Dette er tillegg. Dette er definitivt tillegg. Ikke om testet er ordentlig og... Ja. Wow, syrlappen. Nei, det er ikke så bra. Den må han få med. Men det er relevant da. Gratulerer, Fredrik! Yes! Så da får du lov å ta de 1000 neste år.